Mitt navn er Malin Anvik, og jeg er utvalgsleder i areal, plan og miljø i Alver kommune. Og her så holder vi på å lage en informasjonsfilm som forteller litt hva er arealdelen i kommuneplanen, hva kan jeg komme med innspill på, og hvor kan jeg gjøre det. Så jeg håper dette er til hjelp for deg. Og vi nå er i gang med å starte et arbeidet med kommuneplanen sin arealdel, og vi har sendt planprogrammet på høring. Før dette, rettere sagt 19. mai, så vedtok Alver kommune samfunnsdelen av kommuneplanen, som da er det som arealdelen skal bygge videre på. Der har vi 4 hovedmål om hvor vi ønsker å være i 2040. Det er at Alver skal være et bærekraftig samfunn med attraktive senter, levende bygder og grender. Alver har et bærekraftig næringsliv med Mongstad som Norges fremste industriklynge. Og Alver har et rikt og inkluderende kulturliv som er en drivkraft i samfunnsutviklingen. Og innbyggerne i Alver har god livskvalitet, trygge oppvekstvilkår og god helse. Dette skal vi bygge videre på, og gjennom arealdelen skal vi legge til rette for å kunne nå disse målene. Arealdelen sier noe om hvordan vi skal bruke arealet vårt i Alver kommune. Og derfor så angår planen alle som bor, jobber og lever i Alver. Vi ønsker å vite hvordan vi kan legge til rette for akkurat din bygd. Hva trenger dere? Hva ønsker dere mer av? Hva områder er det som er viktig for dere, som er kvaliteten i deres nærområde, som vi kanskje må verne om? Dere som bor der kjenner stedet best, og vi trenger innspill for å vite hvordan vi skal utvikle de ulike områdene av kommunen vår. Hvor skal vi ha næring? Hvor skal vi ha bolig? Hvor skal vi ha offentlig areal? Og så videre. Dette trenger vi hjelp til å finne ut av. Nå har vi sendt planprogrammet på høring. Dette planprogrammet det viser hvordan vi skal jobbe med denne kommuneplanen. Så her også kan du komme med innspill på hvordan vi skal jobbe med det. Og så er det det som er vårt styrende dokument frem til det blir endelig vedtatt i kommunestyret. Vi vil ha dine innspill, og vi trenger dine innspill. Både til planprogrammet, og til hvordan du ønsker å utvikle eiendommen din. Nå kan du komme med innspill på det. Men òg hvordan vi skal utvikle arealet våre til vår kommune, Alver kommune. Du får mer informasjon om dette på vårtalver.no. Og fristen, bit dere merke i den, det er 15. september. For å kunne komme med innspill, så kan du gå inn på alver.kommune.no. Og der er det en rubrikk høyt oppe, der det står «Har du innspill til arealdel?». Hvis du klikker på den, så gleides du videre der du trenger for å kunne komme med innspill. Og så kan du også ta kontakt med Alver kommune. Vi ønsker og vi trenger dine innspill. Jeg gleder meg til å høre hva du har å si. Takk for meg.